være den største trusselen vi noen gang har møtt. Da var det bra vi tok med oss Arsenalet! Hei, kan dere kline med musklene dere senere? Ja, fortsettelse følger. Titans, go! Kom igjen, Titans! De velformede musklene våre er alt som står mellom dem og verdensherredømme. Det er nå alle de løftene betaler seg! Vi er som diesel! Dere, vi må løfte med beina! Ja, men ingen ser på beina engang! Mistet absolutt alt. Musklene våre var ikke sterke nok. Nei, Teen Titans var ikke sterke nok. Da er det ikke noe håp. Det finnes håp. Håpet lever i oss. For i dag skal vi reise oss mot ondskapen. I dag skal vi sette føttene på bakken for rettferdighet. I dag skal vi skreve over våre falne fiender. For i dag er en ny dag. I dag er... beindag. Lady Legasus. Den beina! Lady Legasus, du er tilbake! Musklene i overkroppen deres har feilet. Bare beinas kraft kan redde verden.